Ja, president. Takk til Venstre for et godt spørsmål, og ministeren for gode svar, fordi at dette er jo et miljøproblem hvor det er veldig enkelt både å være enig i problembeskrivelsen og analysen, og så er jo utfordringen å få gjort noe med det. For det er jo helt riktig som ministeren sier, det viktigste gjøres jo internasjonalt. Dette er en innsats som alle land må gjøre, men ikke minst så gjelder jo dette en stor havnasjon som Norge. Og mitt spørsmål handler om hva vi kan gjøre her hjemme i Norge. Fordi at Stortinget gjorde jo for ett år siden et vedtak om at vi ba om en handlingsplan mot mikroplast. Og så ble det understreket i debatten som var i Stortinget at her var man veldig utålmodig, nettopp fordi det forelå en tiltakspakke fra Miljødirektoratet. Nå skjønner jeg at den kommer til å komme i den avfallsmeldingen som kommer i løpet av våren. Det er forventningene, i hvert fall fra Arbeiderpartiets side, store. Men Stortinget gjorde også et eksplisitt vedtak om at regjeringen skulle fremme forslag med sikte på å forby mikroplast i kroppspleieprodukter, som amerikanerne nå har gjort med virkning fra 1. januar 2017. Så mitt spørsmål til ministeren er, hvor ligger det forslaget om forbud mot mikroplast i kroppspleieprodukter? Statsråd Helgesen. President, som jeg understreket i et tidligere svar, så er dette et omfattende og det er et komplekst problem. Og det er mange kilder. Mikroplast er ett tema. Større plastforsøpling blir også over tid til mikroplastutfordringer dersom man ikke får ryddet opp, for det ligger og gnages av steiner og sand og saltvann på strendene. Og så har vi direkte kilder til mikroplastforurensning. Den største kilden der er faktisk slitasje fra bildekk, når det gjelder hva som er største kilden fra Norge. En annen stor kilde er maling. En annen stor kilde er flisjakker, som jeg regner med at vi er flere som gjør oss skyldige i å bruke her. Og kosmetikk er også ett område, men det er altså et relativt begrenset område i den store sammenhengen. Og derfor mener jeg at vi bør se et eventuelt forbud mot mikroplast i kosmetikkprodukter i den helhetlige plastplanen som vi kommer med i forbindelse med stortingsmeldingen.